Skulderleddet vel et ledd som litt spesielt, det ikke det? Litt annerledes enn en del andre ledd vi har i kroppen. Jeg synes skulderleddet skikkelig kult. Det et av mine, om jeg får lov til å si, et av mine favorittledd. Yes. Det jo et av de største leddene på kroppen, og kan på mange måter sammenlignes med hofteleddet, da, ikke sant? For det liksom et arm eller en ben, ikke sant? Forskjellen mellom skulder og hofte at mens hoftene bærer hele vår vekt, så ikke skulderen vektbærende. Ja. Men skulderen allikevel veldig vakker, fordi du har så stor grad av bevegelighet. Det nesten ingen andre ledd hvor du kan bevege så mye som du kan gjøre i skulderen, ikke sant? Du kan ta armen opp og ned, ja. Du kan, armen kan peke i alle retninger, du kan rotere, du kan, her det så mye bevegelse. Vifte med armene, det skulderen, ikke sant? Skulderen et flott ledd, som med også mye kraft. Armene, det liksom de vi bruker veldig mye. Og for å gå litt inn på kort inn på hvilke lidelser man kan ha i skulderen, så kan det deles inn i to. De yngre pasientene, de har gjerne instabilitet i skulderleddet. Mens, ja, det vil si at skulderen at det litt slark, da, ikke sant? At det kan glippe litt, etc. Mens de som er eldre, de sliter da gjerne med slitasje, eller det at sener kan feste seg, litt mer den type problemer. Og så er det også selvfølgelig, altså, kanskje noe av det vanligste er betennelser i disse skuldermuskelsenene. Skader, brudd er også vanlig. Overrivning av sener. Kragebensbrudd, så kanskje ikke det er nødvendigvis skulderen det da, men kragebenet fester seg jo i skulderleddet det også. Så det er også en... Nei, så det jo... skulderen jo et ganske komplisert ledd også. Det nettopp fordi det skal ha så mye bevegelse og så mange ulike retninger. Så hvis du ser på leddet, altså anatomien, så det liksom ikke bare to knokler som møter hverandre. Det er mye rundt, det forskjellige leddflater som det heter. Det mange ulike muskler og sener som fester seg rundt leddet. Så det et ganske komplisert ledd. Men jeg har sett på film at Mel Gibson klarer å slå leddet sitt, skulderen sin ut av ledd, og så inn igjen. Det mange som gjør det, Wasim. Svaret vel nei. Altså, å få skulderen ut av ledd kjempevondt. Det for det første det vondt, og for det andre, og det å sette det på plass igjen, det som heter å reponere, det tror jeg enda mer vondt. Ja. Så jeg tror ikke noe man går rundt og gjør selv. Da må man til lege eller sykehus, og noen må til og med ha en lettere form for narkose for å slappe helt av før man kan poppe den på plass. Men Mel Gibson vel ikke sånn... Han en tøffing, vet du. Men hva sånn typiske tegn på at det noe galt med skulderen min? Hva det man merker da? Smerter. Og nedsatt bevegelse. Ja. Nedsatt bevegelse. To ting. Men det veldig vanlig da, å ha vondt i skulderen. Ikke sant? Det tror jeg et av de vanligste lidelsene. Alle kan kjenne seg igjen at de har liksom en eller annen periode hatt skikkelig vondt, spesielt ved ulike bevegelser. Hvis du liksom løfter den opp, så det et eller annet som stikker der inne. Trener push-up, så merker du at det et eller annet galt med skulderen. Så det tydeligvis at det et ledd som er utsatt for mye skader og betennelser. Og så kan det jo hende at betennelsen blir så kraftig at det er vondt å bevege. Så det egentlig ikke nedsatt bevegelighet i leddet, men det bare det at det så utrolig vondt å bevege på at du lar være å bevege det. Ja. Men så kan du også ha noe som heter sånn... skulderkapselbetennelse da, eller frozen shoulder. Og da blir hele på en måte kapselen rundt skulderen betent og hard, og da klarer du rett og slett ikke å bevege den, for det stivt. Det er også et poeng at en stund har i hvert fall vært populært å operere skulderlidelser. Ja. Men det litt sånn på tilbakegang nå, fordi nyere undersøkelser har jo vist at det ikke så stor effekt hvis man sammenligner for eksempel
operasjoner med det vi kaller for konservativ behandling, da, altså medikamenter eller fysioterapi og sånt, så er det egentlig ikke så stor forskjell på resultatene, så vidt jeg har skjønt. Det som er viktig er å gjøre en god forundersøkelse, slik at man i hvert fall forsøker da, å finne akkurat de pasientene som kan ha god effekt av en operasjon. Mm. Men hvordan er det med fysioterapi? Kan det hjelpe pasienter som har skuldervondt? Ja, altså det, fysioterapi går jo på å holde i gang bevegelsen. Det som er jo en fare hvis du har en skuldersenebetennelse og du holder skulderen mye i ro, er at den på en måte stivner i den posisjonen, så blir det stiv i leddet. Så ved fysioterapi så blir det da viktig å holde bevegelse i leddet, slik at det ikke stivner. Og så er det også sånn, for eksempel hvis du har røket en av de flere musklene som er der, så må du trene opp de andre slik at de kan være med å likevel stabilisere leddet og ta over litt av jobben til den muskelen som er røket. Da. Så fysioterapi har jo en, i hvert fall så vidt jeg vet, en viktig plass i behandlingen av skulderlidelser. Mm.